Hei alle sammen! En del av dere har gitt uttrykk for at dere lurer på når dere skal bruke stå, ligge og sette og legge på norsk. Det kanskje ikke så rart, for på en del språk så brukes de samme ordene for dette. Så i denne videoen så skal vi se nærmere på når vi bruker stå, når vi bruker sette, når vi bruker ligge og når vi bruker legge. Hvis dere lærer noe av denne videoen, så blir jeg veldig glad dersom dere gir den en tommel opp og abonnerer dersom dere ikke har gjort det allerede. Da begynner vi. Bruken av stå, ligge, sette og legge på norsk. Så, som jeg har nevnt, så er det mange som lurer på hvordan bruker vi disse ordene, og hva er egentlig forskjellen på dem. Og vi skal starte med ordet stå. Og ordet stå, det betyr at noe er i vertikal posisjon, altså rett opp og ned, stå. For eksempel så kan vi bruke uttrykket at koppen står på bordet. Og grunnen til at vi kan si at den står, det er fordi den kan stå av seg selv på bordet eller på en flat plate eller et annet flatt underlag. Så da sier vi den står. Den kan stå på egen hånd. Vi trenger ikke å holde på den, sånn som jeg gjør nå, men den vil kunne stå helt av seg selv. Da bruker vi stå. Så, som dere ser, så kan vi også bruke, her er en sprayflaske. Den kan vi si at den også, den kan stå. Den faller ikke når den står på bordet. Den faller ikke, sånn, den kan stå. Og derfor sier vi også at vi kan si for eksempel flaska står på hylla. Den kan stå på en hylle, og den kan stå i et skap. Den faller ikke, den står. Og den står på egen hånd, uten hjelp fra oss. Vi kan bruke stå om bøker når de står i bokhylla. Hvis dere ser bak meg her, så står det mange bøker i bokhylla. Men boka har problemer med å stå alene. Vi ser at hvis vi prøver å få den til å stå uten at vi holder den, da detter den ned. Så derfor sier vi at boka ligger på bordet. Den ligger flatt på bordet. Og det å ligge, det betyr å være i horisontal posisjon. Altså flatt horisontal. Denne boka, den er i horisontal posisjon, fordi den ligger. Den står ikke, står, det er vertikal posisjon, men den ligger. Da kan vi si, boka ligger på bordet. Vi kan også si, han ligger i senga. Han ligger i senga og sover nå. Så har vi et annet eksempel her. Kulepennen, den kan ikke stå på bordet alene, den vil falle hvis vi setter den på et bord, så detter den. Så kulepennen, den må ligge. Telefonen, den kan heller ikke stå på egen hånd. Den faller. Så derfor sier vi at telefonen, den ligger på bordet.
Eller kanskje den ikke ligger på bordet, men den kan ligge på kjøkkenet et sted, den kan ligge I stua, på badet og så videre. Mange steder. Men den ligger, telefonen ligger, den står ikke. Men så det for eksempel noen har kanskje en lampe som står på bordet, så den kan stå. For den kan stå av seg selv uten at vi holder den. Sette brukes ofte om å plassere noe vertikalt. Dere husker at vertikalt, det var rett opp og ned. Og da kan vi si at å sette, det en handling, action. Det noe som skjer. Så vi kan sette koppen på bordet. Vi kan sette koppen. På kjøkkenet. Vi kan sette den I stua. Mens, og det samme at vi kan legge, vi kan legge pennen på bordet. Den kan legges. Da gjør vi det. Da, nå legger jeg kulepennen I handa mi. Så det handlingen, jeg legger kulepennen. Action. Mens, hvis jeg ser nå, nå ligger kulepennen I handa mi. Det passiv. Så sette og legge, det aktive former, aktive handlinger, som vi kaller for action. Stå og ligge, de passive. Da har tingen allerede kommet til det stedet der den og det passivt og ligger på det stedet, eller står på det stedet det Så du kan si, kan du sette koppen din på kjøkkenet? Da ber du noen, kan du være så snill og sette koppen din på kjøkkenet? Kanskje jeg sier det til en av barna mine. Hei, kan du sette koppen på kjøkkenet? Kanskje jeg synes at det rotete at sønnen min har koppen stående på nattbordet hos seg, så jeg ber han om, hei, kan du sette koppen på kjøkkenet? Kan du sette boka I bokhylla? Kanskje har jeg en elev, og så spør jeg eleven, kan du sette boka I bokhylla? Da ber jeg eleven om å sette boka I bokhylla. Så når vi sier kan du sette boka I bokhylla, så bruker vi sette. For etterpå, når den fysisk satt I bokhylla, da står den der. Da står den I bokhylla. Så kan du legge pennen tilbake I pennalet når du ferdig med den. Kanskje det noen som har lånt en penn av meg, og så spør jeg om de kan legge pennen tilbake I pennalet. Da det aktivt. Da tar de pennen og legger den tilbake I pennalet. Og legge, det betyr å plassere noe horisontalt. Og det det samme som helt flatt. I en horisontal retning. Kulepennen. Den ligger. Og når jeg legger den, så betyr det at jeg legger den, og den ligger horisontalt. Nå ligger den, men nå legger jeg den. Jeg legger boka di på bordet her. Jeg legger kulepennen I vindueskarmen. Kulepennen ligger I vindueskarmen. Den passiv. Jeg setter sjampoflaska på badet. Da går jeg aktivt opp og setter en sjampoflaske. Si at dette en sjampoflaske. Da tar jeg denne flaska og setter den med meg og setter den på badet. Men når jeg har gjort det, så står sjampoflaska på badet. Så da kan vi si sjampoflaska. Den står på badet.
Og jeg kan ta for eksempel. Jeg setter meg på stolen. Men nå sitter jeg på stolen. Per legger seg I senga, og nå ligger Per I senga. Ja, da håper jeg at dere har lært litt om å sette, og stå, og ligge, og legge. Altså de aktive formene og de passive formene. Og hvordan vi bruker det. Og hvilke ting som kan stå, og hvilke ting som må ligge. Hvis dere lærte noe av videoen, så blir jeg veldig glad dersom dere gir den en tommel opp. Og så snakkes vi snart igjen I en ny video. Ha det bra!